Hallo og velkommen til en samstrikk spesial med Marit Skarnkaas. Jeg er Marit, og unnskyld, litt slark her. Dette er da en strikke-slash-garn-slash-håndarbeids-podcast for dere som ikke har vært med før. Men ja, håper dere trives. Og hvis ikke, så finnes det mye annet der. Ja, jeg sa at dette er en samstrikk-spesial, og det er det. Den episoden her tenkte jeg skulle gå gjennom litt regler og avslør første mønstre i 2023 samstrikken på kanalen her. Kan jeg først begynne med det jeg bruker å begynne med? Hva har jeg på med? Og jeg har da på med en, dere ser ikke så godt da, en nettle cardigan som jeg teststrikket for Fabel Knitwear her i haust. Og som jeg er kjempegodt fornøyd med. Det er sånn skikkelig ballongærme. Og så skal jeg se om jeg kan stille den litt nedover da. Ja, det er et sånn boblemønster på bærestykket. Ups. Back to me! Sånn. Der. I see you. Yeah. Ja, og på hauet har jeg da en huv som er per nå, ikke husker hva heter. Den var etter mønstra, som var liksom publisert til Oslo Strikkfestival for mange år siden. Ja, litt snei. Så er det kjempefin øredobla. De kjøpte her for jul, så Carina & Clay, som da står for mer og mindre alle øredobler jeg har. Veldig fornøyd. Ja, samstrikk. Altså da, skal bli huv 2023. Jeg har kommet opp med den fantastiske hashtaggen, hashtag huv på hauet 2023. Jeg har ikke sjekket om den er i bruk, men jeg går ut ifra at det er ingen som har tatt den før. Ja. Jeg skal skrive det. Jeg skal skrive alt under, tror jeg. I tekstboks. Både hashtaggen og linker til forskjellige ting. Sånn at dere finner fram. Samstrikken. Kjem til å legge ut to tråder på Ravelry-gruppa mi. En med skravletråd og en med ferdig tråd. I skravletråden så vil jeg jo gi inn at hvis dere har forslag til litt artige huver som dere liker, eller som dere har lyst til å strikke, kom igjen med forslag, så skal jeg ta dem opp til vurdering. Jeg har en 5-6 i hvert fall som jeg er helt bankers på at jeg skal ha. Og så er jeg moden, eller jeg er mottakelig for gode forslag. Yes. Men jeg har lyst til å utfordre meg selv litt. Jeg har lyst til å utfordre dere litt på litt forskjellige teknikker og litt forskjellige typer huv. Så kanskje vi kan finne noe som passer og klær noen annen kvar. Det kommer til å bli i hovedsak voksne huver. Men jeg vet at enkelte mønster har flere forskjellige størrelser, og enkelte mønster også har størrelser fra type bittesmå til kjempestore. Og hvis det er type et sånt mønster, så er det lavt å strikke små huver. Så lenge det er det mønstret da, så går de inn i samstrikken. Så jeg kommer til å bestemme et mønster, og så håper jeg at så mange som mulig har lyst til å være med og strikke den huva sammen med meg.
jeg kommer til å trekke premia anna hver måned. Det kommer til å komme 12 forskjellige huver, men altså da bare trekning anna hver måned. Så det vil si at du kan selv velge da, om du har lyst til å være med på bare 6 mønster, på en måte. Da har du da eventuelt 2 måneder på å strikke den huva. Eller du kan være med og strikke 12 mønster. Da har du jo, altså jo flere innlegg du legger i den ferdige tråden, jo flere lodd har du jo på trekningen. Det kommer også til å bli trekt premia på hashtaggen på Instagram. Sånn innimellom. Så her er det muligheter for å vinne for alle, selv om du eventuelt ikke har muligheten til å være med på Ravelry. Yes. Mønstre, ja. Kommer til å være både på norsk, eller på nordisk, eller engelskspråklig. Så her er det jo utfordring for dem som ikke har strikket så mye på engelsk. Men da er det mulig å få hjelp i tråden på Ravelry. Så ikke være redd for å spære hvis det noe du lurer på. Det kommer også til å bli både ens farger, det kommer til å bli flere farger. Og så kommer til å strikke litt forskjellige retninger. Høres ikke litt spennende ut? Altså, jeg gleder meg skikkelig. Jeg gleder meg skikkelig, skikkelig. Jeg må bare sjekke om jeg har fått med det jeg tenkte jeg skulle begynne med. Ja. Jeg har tenkt jeg skal strikke, eller det er en ekstra utfordring for meg selv. Så jeg har tenkt å strikke alle huvene fra garn fra lagret. Jeg har jo et ikke direkte lite lager. Så det bør være mulig. Det bør. Kanskje mulig. Yes. Jeg er ikke spent på hva første mønstre er. Nå har jeg nemlig drivet og snoket en stund, så jeg, ja. Første mønster. Det er mønstre Majorna til Hagenhuset. Sett inn bildet. Tror du kommer på den siden? Kjenner på den siden? Samme ting. Det er altså, den huva her, ble jeg sterkt inspirert til Frøken K. Hun har drivet og strikket noen sånne frihjul, og jeg synes den så helt genial ut, i og med at den har opprett, dobbeltbrett, med inni, altså så den er 3 lag da, akkurat over ørene. Og så har den ribb inni, sånn at den skal sitte litt godt. Og så lurer jeg på om å snakke om at det var patent på toppen. Det blir spennende. I tillegg så er det 2 farger, så det kan jo være litt artig. Så det blir første huva. Den kan dere få kjøpt både på Ravelry, eller på hjemmesiden til Hagenhuset, som er designer. Jeg legger link til begge deler under her, sånn at dere kan velge hvor dere vil kjøpe den her. Og så håper jeg at mange har lyst til å være med og strikke den. Jeg tror det blir veldig bra. Så det blir januarhuva. Det er jo egentlig oppstart, 1. januar. Men jeg kommer jo ikke til å kontrollere at dere kanskje ikke har startet litt til her. Nei. Dere skal få noen bonusdager på den første huva. Men altså, i utgangspunktet, 1. januar til, 30, eller til da, 29. februar. For jeg stenger ikke den ferdige tråden før utgangen til februar. Men i slutten på januar, så kommer det til å komme et nytt mønster som skal strikke på februar. For dem som har lyst til å være med på det i februar også. Yes. Er dere gira? Jeg er litt gira. Men ja, garn. Jeg tenkte jeg skulle vise dere hva jeg har tenkt å strikke den huva i. Skal se. For jeg har da vært i lagret mitt.
å finne fram. Jeg ikke helt sikker på hva som skal fra hvor. Men jeg har funnet noe garn her. Sånn. Kanskje ikke det på den siden. Så jeg klarer å holde det med alt jeg har i hånden. Da altså en kombinasjon med hva du kaller den her da, litt sånn gråbeige og brun, og en med grønn og litt sånn vålig grønnspettet. Det tror jeg kan bli fint. Jeg litt usikker på om vi bruker ta til brem og ta til topp, eller ta til brem og ta til topp. Det har jeg ikke helt bestemt for ennå. Jeg tror jeg har nok garn til begge deler. De har trengt likt på begge dem, tror jeg. Så det blir mitt. Den brune da, Tilia, og den grønne Plum. Det rester fra noe etter hvert her. Og den her beige-grå Wild and Soft til Gepard. Og den her, litt vanskelig å se, Liehaugen til Garnbutikken for Tøyna. Jeg tror det kan bli kjempefint. Jeg litt spent på hvordan det blir da, det sammen. Det blir artig. Så jeg da litt spent på å høre hvordan dere har tenkt å gjøre det her. Tenker, det flere som meg som har lyst til å prøve å strikke fra lager? Huva er jo en veldig takknemlig lagerstrikk, for du trenger stort sett ikke så mye mer enn et nøste eventuelt til hver. Og så har også stort sett litt forskjellige plager de fleste også, i hvert fall de som har kanskje litt vel mye lager. Jeg er spent. Og så, som jeg sa da, kom med forslag, fordi at jeg synes det er kjempeartig å se nye typer huver, og hva som finnes ute i verden. Så tips meg gjerne. Og så håper jeg at dere henger med. Yes. Hva er noe mer jeg tenkte jeg skulle si da, om det her? Nei, tror ikke det. Dette blir gøy. Jeg gleder meg. Og står lost. Ha det. Og så en ekstra liten spørreundersøkelse. Hvor mange huer har jeg hatt på meg i løpet av den videoen her? Jeg kommer til å trekke en vinner til dem som har riktig svar. Bare skriv tale med tal. Ja. Nei. Numerisk heter det. Der var det. Og så trekker en vinner, og så skal den skal jeg spandere februarmønstre på den vinneren. Skal du få det mønstret på februarhuva. Og snakkes da.